To litt negative erfaringer mot Romania og Færøyene nå sist. Enkelte mener at Lars Lagerbäck kanskje er i ferd med å miste det. Hva tenker du og rundt det du har sett i det siste? Jeg håper å si det kan nesten se sånn ut. Nå har vi spilt fire kamper i 2019, og det har faktisk blitt dårligere og dårligere. Og når vi reiser fra Færøyene, nærmest og trekker et lettelsens sukk på at vi tar med oss alle tre poengene hjem, så er det ikke bra. Det som var et av hovedfokusene før kampen, det var å få orden på innlegg i boks og defensive dødballer. Vi må bli tøffere foran eget mål. Det klarte vi ikke. Vi slapp Færøyene til fem store målsjanser. Så jeg sitter med en følelse av at noe er alvorlig galt, og at kanskje Lars Lagerbäck har mistet det litt. Vi satte en børs etter kampen mot Færøyene. Ganske brutale dommer over enkelte av spillerne. Haitham Alsami var ikke så fornøyd med Dagbladets toer og kommenterte det. Jeg vet ikke om dere forstår mye fotball. Hva tenker du om dommen over ham? Nei, og det er jo til å forstå det at Haitham ikke er happy, men jeg tror det hadde vært viktigere for han å være misfornøyd med det han gjorde på banen, framfor at han fikk to på Dagbladets børs. Jeg tror det er viktig at alle fotballspillere gjør dårlige fotballkamper, og de som evner da i bakkant av det en dårlig prestasjon å rekke opp henne og si at i dag var jeg faktisk ikke god nok. Jeg tror de lærer av det. Haitham var svagt defensivt, og han var også dårlig offensivt, fordi han hadde meget dårlig kvalitet på upresset innlegg. Så sånn sett så mener jeg han fortjener den toeren han fikk. Det var mange med han som spilte svake kamper, men de har egentlig ikke noe å klage over. Var det spillere du savna ute på banen mot Færøyene som overrasket deg ikke kom inn? Ja, det var det. Og spesielt kanskje Mats Møller Dæhlie, som er en av kunstgressgenerasjonens fremste spillere. Det er vel nå femte samlingen på rad han ikke får et eneste minutt. Jeg var veldig overrasket da Stefan Johansen kom inn igjen i går. Stefans plass i det norske laget begynte å bli tvilsom allerede i fjor høst. Jeg husker vi diskuterte det da vi var på Kypros. Og gjennom vinteren nå, han har ikke hatt alt for mye spilletid. Han har ikke gjort noen gode landskamper. Og så er han det første bytte som kommer inn på midten. Det overrasker meg litt, og det også skuffer meg litt at Lagerbäck bare kjører det samme om og om igjen. Han har sine folk, den stammen han snakker om, og hvis du ikke er i den, hvis du ikke er blant de 14-15, så er du nesten ikke i nærheten av å spille. Så for en god fotballspiller som Mats Møller Dæhlie, så kan det nesten se ut som om han ikke får et eneste minutt for Norge før vi får ny landslagstrener.